Velkommen nok en gang til Akk Oi Vei Jødepodden, podcasten der jeg, Nina Grünfeld, sammen med gjester og venner snakker om livet og andre aktualiteter, men sett med et jødisk skråblikk. Hva det som rører seg i engelsk kulturliv på teaterscenen og i dramaserier? Monica og jeg følger opp om kulturjournalistikken I den jødiske nettavisen Forward. Hei igjen, Monica. Hei, Velkommen Nina. Velkommen tilbake. Tusen takk. Du har sendt meg noen interessante lenker som jeg tenkte vi kunne snakke litt om I dag. Og blant annet så har du hentet de fra en nettavis som heter Forward. Mm. Og det rett og slett en jødisk independent non-profit avis som startet allerede I 1897 I Amerika. Og delvis på jiddisch, forstod jeg, og I sin tid var det større enn New York Times. Ja, da har du gjort veldig god research, fordi at Forward en avis som jeg får inn I nyhetsfeeden min, som jeg synes fin å hente saker på med jødisk tematikk, som har litt bredde da. Og så synes jeg de flinke til å ikke bare fokusere smalt på USA, så de dyktige til å finne saker som også har relevans for oss som europeiske jøder også. Ja, og I 1990 så kom den I engelsk ukeversjon. Så den foreligger, jeg litt usikker på om den finnes I to ulike versjoner, eller det meste sikkert nå nettbasert. Men I hvert fall siden 1990-tallet, det vil jeg si allerede I 30 år, så har den også eksistert I en engelsk utgave. Og der har jeg funnet tematikk til noe jeg tenkte vi kunne prate litt om. Mm. Det vil si det egentlig du som har funnet det, og så har jeg haket på. Mm. Ja, ja, men det jo sånn vi jobber. Det går jo litt fort. Vi gjør jo dette her mellom tusen andre jobber, Nina. Det det vi gjør. Så vi kan ikke forvente at... Altså, vi gir på en måte et overfladisk dypdykk. Mm. Det det vi gjør. Inviterer folk inn I alt det vi synes interessant. Men du, da det jo sånn at I London så det kommet opp en ny teaterforestilling, som har en litt interessant historie. Har du lyst til å fortelle litt om det? Ja, altså det vel satt opp et teaterstykke hvor... Opprinnelig så var det tenkt slik at en av rolleinnehaverne skulle være en jøde med masse penger. Mm. Og han skulle hete, altså nå husker jeg ikke fart, men han skulle hete noe sånt som Harvey Finkelstein typ. Ja, Herschel Fink. Altså det ble først satt opp et stykke som het Rare Earth Metal, skrevet av Al Smiths, hvor det en sentral figur som en litt sånn maktsyk billionær med navnet Herschel Fink. Og det går ikke an å hete Herschel Fink. Det det samme som å hete Moses Salomon Rubinstein Rabinowitz. Da du jøde. Og dette her avstedkom jo enorme reaksjoner, og så det nå blitt skrevet et nytt stykke som heter ja. Jews in their own words. Men i denne tiden hvor på en måte man så opptatt av politisk korrekthet, så det også slik at de som satt opp stykket fikk jo av flere jødiske notabiliteter eller kulturpersonligheter beskjed I forkant om at dette kommer til å gå galt. Mm. Dette kommer til å bli ikke rett. Mm. Men hørte de etter? Nei, det gjorde de ikke. Nei. Men hva var det de trodde de skulle oppnå med dette? Nei, det blir jo litt som det vi snakket om I siste episodene med at noen lager en muggen appelsin og tenker at vi viser begge sider, både en fresh og fin en, og også den mugne. Ja. Man tenker at nå skal vi være litt bold her, og så skal vi si det litt motsatt av det vi egentlig vil si, og håpe at det kommer ut riktig. Mm. Og dessverre, så stort sett, så går det gærent. Ja, et mageplask av dimensjoner, kan vi vel kalle det. Og det resulterte vel egentlig I også at, altså jeg tror nesten ikke de solgte billetter. Nei. Nei, det ble mer eller mindre boykottet. Nei, de solgte ikke billetter. Nei. De gjorde ikke det. Men så har det jo I kjølvannet av dette... For dette jo Royal Court. Altså, det liksom teatrenes slottsplass, liksom. Ja, altså det egentlig nasjonalteater I England? Jeg litt usikker. Nei, vi kommer til å få UK's ambassade på ryggen hvis vi sier det, så vi holder oss litt rolig. Ja, ja.
not commented. Nei, not commented. Ja. Dette skjer jo også I en tid der det har vært en kjempeoppvask I England rundt hele Labour Party med Jeremy Corbyn som har vært anklaget I mange år for å være ganske antisemittisk og der det også har vært en offentlig utredning rundt dette som har konkludert med at Arbeiderbevegelsen, Arbeiderpartiet, Labour Party har slitt med antisemitisme internt. Og det også leste jeg på nettet her interessant at fordi jøder I England, som I USA og Vesten generelt, har jo alltid vært hovedsakelig på venstresiden. Mange var kommunister I det gamle Østeuropa før den tid, ikke sant? Man tenkte at sosialisme og kommunisme skulle bidra til egalitet, likhet for alle, også for jødene. Ja. Sånn at jøder har jo tradisjonelt vært på venstresiden, og veldig mange har vært tilhengere av Labour, men det forsvant I veldig stor grad under Corbyn. Ja, det gjorde det. Sånn at det klart at disse teaterstykkene her forsøker nok å fange opp disse bevegelsene som skjer I det engelske samfunnet. Så nå har jeg litt lyst til å reise til London egentlig og se dette stykket. Ja, altså det stykket som man sier antisemittisk, det tror jeg ikke vi kan se noe sted. Det finnes ikke lenger. Det må vi lese. Det må man I så fall lese, men, ja. Men Jews in their own words, skrevet av Jonathan Friedland, ja. Det går nå. Ja, fordi at jeg tenkte at et sånt stykke har jo jeg lyst til at vi skal skrive for norsk scene. Det var det jeg tenkte I går. Oh. Fordi at det som tingen der jo at jeg tror det 10-12 engelske, jødiske personer som forteller om det å være jødisk I Storbritannia. Mm. Det som interessant, det at det har jo vært jødisk nærvær I UK siden 1070. Mm. Så jøder har en lang historie I England. Også, og de har overlevd Shakespeare og antisemitisme. Ja, vel. Altså, de ble utsatt for forfølgelser og massakrer, og så ble de utvist på slutten av 1200-tallet, og så var det selveste Oliver Cromwell som fikk dem baki på 1655. Ok. Helt presis. Ja, vel. Yes. Men, jeg visste ikke at de var blitt utvist, faktisk. Folk har jo elsket utvise jøder, ja. Ikke sant? Så det har jo vært en favorittaktivitet I mange land. Utvise dem og ønske dem velkommen. Ja, massakrere dem. Og så massakrere dem og utvise de som igjen. Hvis det noen igjen å utvise. Og ellers så kan man jo late som de der, for det alltid veldig fint å ha noen å henge bjella på og ha en scapegoat. Ja. Men nei, fordi det jeg tenkte på var jo ikke sant at det finnes jo spor I engelsk selvfølgelig litteratur, kunst og kulturhistorie og et av de eklatante eksemplene jo Shakespeares kjøpmann I Venedig. Og mange har jo spurt seg var Shakespeare antisemitt og så videre. Mm. Men I alle fall jeg tenker at det klart at alt dette her det skjer I England som jo har en mye lengre historie med en mye større jødisk minoritet enn hva Norge naturlig nok har hatt. Vi jo også et mindre land. Ja. Vi ligger fjernt opp I Nordisk havet og med en bitteliten befolkning og en mikroskopisk jødisk minoritet. Men kan man tenke seg, du sier, dette stykket burde vært skrevet for norsk scene. Jeg har jo tenkt, har mange ideer til teaterforestillinger med jødisk tema, og har også pitchet noe I ulike sammenhenger. Mm. Og så langt har jeg ikke lykkes. Nei. Spørsmålet jo, hadde det overhovedet vært mulig å tematisere noe slikt på en norsk scene? Ja, det et godt spørsmål, fordi at når jeg leste på en måte intervju med noen av publikummerne som hadde vært og sett dette stykket da med disse jødiske karakterene på scenen, så var det liksom, det var en som begynte å gråte, og jeg hadde aldri liksom trodd jeg skulle se noe sånt, og nå kunne jeg plutselig snakke om følelsene mine og sånt. Altså, jeg må dessverre være litt mørk der og si at jeg usikker på om vi nok mennesker til å være, at dette kan være et stykke som kan gå på en scene. Mm. Men det som tingen, og som jeg jo alltid opptatt av, jo at vi som jødiske jo en viktig minoritet, og jeg tenker at minoritetserfaring felles. Så jeg tror at det vil kunne snakke til mange andre også som interessert I minoriteter. Mm. Altså dette jo bare på en måte en farge I den store paletten som jo menneskeheten. Altså jeg synes faktisk, når jeg tenker meg om, så jeg var jo I fjor eller forfjor var det vel på det norske teatret og så denne forestillingen som vel het Lehman Brothers. Den synes jeg faktisk var helt fantastisk. Ja. Det var nydelig, det var virkelig teater.
Og det klart at det, som en med jødisk tilhørighet, så vil du alltid få en opplevelse av litt sånn kulturell appropriasjon, for du vet at det finnes ikke en eneste jøde på scenen. Men de klarte likevel, opplever jeg da, med vår norske kultur, å formidle noe som, som hadde en jødisk touch i seg. Ja. Sånn at det, hvis jeg skal svare på mitt eget spørsmål, så tenker jeg at ja, mulighetene finnes der. Men det litt som mange har påpekt, alt fra Sarah Silverman til David Baddiel, at når de store narrativene skal fortelles og ressursene skal brukes, så det jo ikke jødene selv som slipper til. Da det ikke-jøder som forteller jødenes historie, og det hadde vært helt no-no når det gjelder svarte, eller når det gjelder samer, eller når det gjelder homofile. Ikke sant? Kom ikke her og vær heter og fortell homsenes historie, eller kom ikke her og vær ikke-samisk og fortell samenes historie. Hvorfor har det blitt på den måten? Nei, altså dette skriver blant annet David Baddiel ganske interessant om I den boken som heter Jews Don't Count, Og det handler jo om doble standarder, og det vel det som I hvert fall for meg, hvis jeg skal oppsummere hva antisemitisme I moderne tid så handler det nettopp om doble standarder. Ikke sant? Det mange forskere også som snakker om at det å være jødisk og også historisk sett har egentlig vært det samme som å være svart. Det bare at du svart med hvit hud. Sånn at du på en måte alltid en dobbel minoritet. Og selv om vår kultur ikke bare jødisk kultur, men vår felles kultur, fordi det meste springer ut av en jødisk kultur, ikke sant? Vi som du nevnte I forrige episode, snart inne I år 6000. Så det likevel hele tiden som om det et slags behov for i vårt samfunn og I vår kultur å markere motstand, eller ikke motstand, men avstand til det jødiske. Altså, nå høres det litt krønt ut, jeg skal prøve å komme med et banalt eksempel. Min påstand Min påstand at det finns et slags evig Ødipus-kompleks I vår norske, I vår vestlige kultur, og det handler om at du tar livet av far for å være sammen med mor, slik Ødipus gjorde. Jødedommen far, jødedommen foreldrene, kristendommen avkommet, på samme måte som islam. For å markere sin egen selvstendighet, så må du på en måte drive med et sånt kontinuerlig fadermord. Og det gjør seg gjeldende innenfor en rekke spektere I kulturen, sånn at man driver kontinuerlig med en slags sånn kulturell undergravelse, eller og gjerne I form av å praktisere doble standarder for å legitimere sin majoritetskultur som der I dag. Ja, det her litt sånn kvasifilosofisk, men jeg tenker at opplevelsen av den kulturelle appropriasjonen, da, langt og vanskelig ord som jeg endelig har lært meg, den for meg veldig til stede når jeg ser en teaterforestilling som for eksempel The Lehman Brothers på det norske teatret, som var bra, og likevel kan jeg ikke fri meg fra å tenke, og hvor jøden I dette? Ikke sant? Det litt sånn som det visst spør, hvor jøden I tv-serien Borgen? Så jo ikke det bokstavelig ment, men det likevel en etterlysning etter Hvor kjernen eller utgangspunktet? Men når man snakker om tv-serier, og også både svenske og danske, så det, altså både I Sverige og Danmark, så det ganske mange med jødisk avstamning, som godt kan være mye mer til stede I tv-seriene. Ja, ja. Men du, apropos tv-serier også, både du og jeg så jo for en stund siden den som heter Ridley Road, som ligger på nrk.no. Ja, det gjør den. Den ligger I spilleren der. Jeg tror du likte den kanskje litt bedre enn meg. Eller? Ja, fordi at jeg tror at for når vi snakket om tematikk for podcasten her, så sa jeg, åja, den var fin, den likte jeg. Og det jo en kombinasjon av en romanse, men også på en måte fortellingen om en slags neofascistisk bevegelse som oppstår I England etter 2. Verdenskrig, men som har røtter I liksom mellom 1. og 2. Verdenskrig. Og historien jo kort at en jødisk jente infiltrerer denne fascistiske organisasjonen og lever et ekstremt farlig liv. Så jeg kjente jo at jeg hadde litt sånn, for jeg egentlig ikke så veldig sånn fan av sånne kostyme
dramaer som jo dette også faktisk. Mm. Men her kjente jeg at jeg ble litt sånn trukket inn I det og mest av alt fordi jeg kjente ikke historien. Så det hadde litt sånn rett og slett litt nyhet. Jeg lærte noe, synes jeg. Litt nyhetens interesse. Det bygger på en autentisk fortelling om denne Vivian Epstein som I på begynnelsen av 60-tallet blir forelsket I en ikke-jødisk mann. Og så trekkes hun da inn I det som heter 62 Group, som en antifascistisk bevegelse. De skulle torpedere fascistene. Nettopp. Yes. Så det klart at, som du påpeker, så jo ikke, forsvinner jo ikke jødehat og antisemitisme med holocaust. Overhovedet ikke. Dessverre. Og I 62 så har jo nettopp Adolf Eichmann blitt tatt og kidnappet tilbake til Israel, eller vil si han har blitt ført til Israel, der han blir stilt for retten. Så jeg tenker at det som skjer på begynnelsen av 60-tallet ganske interessant, og at sannsynligvis så jo denne antifascistiske bevegelsen henter kanskje også næring, nettopp for at plutselig så blir det mulig å bekjempe ting igjen. Men det selvfølgelig en reaktion som du sier, på den fascistiske, antisemitiske adferden som finns I England på denne tiden. Chabaden som var her, han født I 1970, tror jeg det var, og han fortalte meg at den som fortalte han, eller de som fortalte han at han var jødisk, var jo ikke mor og far og de på skolen og vennene. Det var jo alle de antisemittiske naboene som, når han var på vei til skolen, lente seg ut av vinduet og sa de styggeste ting og spyttet etter ham. Ikke sant? Og det da på midten av 70-tallet. Mm. Og dette på lik linje med antisemittisme I alle andre land, så finnes det selvfølgelig også I England en dag I dag. Personlig så synes jo jeg at det var en interessant serie, interessant historie å lære om det, men litt sånn frøken detektivaktig laget. Ja, nei, men det jeg enig med deg I, og så nok det en epoke som jeg nok ikke så tiltrukket av den på en måte. Så det andre epoker som jeg synes mye mer spennende. Mm. Også, vi har jo snakket jo sist gang om estetikk også, så jeg ikke så fascinert av estetikken der heller. Men ja, den ble litt sånn Goody Two Shoes frøken detektiv. Det var litt forutsigbart på hvordan rollekarakteren skulle utvikle seg, det var det. Ja, og hun var veldig pen, og den jødiske mamman var veldig nevrotisk, og så hadde de en veldig anemisk Auschwitz-overlever fra Tyskland. Den var veldig typecastet, men den var nesten, den minnet meg I form og stil litt om disse her engelske dyrlegefilmene. Det en god sammenligning. Det en god sammenligning. Men det klart at da blir man litt sånn var da på, kan man fortelle noe så alvorlig med en form som helt klart veldig opptatt av å nå så til de grader ut til massene, ikke sant? Det jo bra, fordi da får man jo utdannet alle, men det, på et eller annet vis så går det litt på bekostning av en opplevelse som setter litt mer merker på sjelen, tenker jeg da. Mm. Men jeg tenker jo, hadde jeg vært et mediehus som jo NRK så hadde det jo dette vært en måte å kunne gjøre samtidens diskusjon I England om antisemitisme og hele Europa relevant på. Ikke sant? For jeg tenker jo at kulturen speiler hele tiden samtiden. Mm. Og jeg tenker også, for det ikke en eldgammel serie, den ikke produsert for... Nei, den ganske ny. Ja, den ganske ny, så jeg tenker at man må alltid finne muligheter til å fortelle om hvordan kulturen speiler samtiden og det kunne man faktisk også gjort her men nå har vi hatt pandemi vi har krig og statsbudsjettet Hva mener du? At det mye å... Nei, det mye å ta tak I, så jeg skjønner det at ikke de alltid kan snu det til å handle om, eller at vi alltid skal diskutere jødisk nærvær og antisemitisme jeg forstår det Nei, men du og jeg skal jo gjøre det Vi skal gjøre det Til vi blir gamle. Som halvrotten apelsiner. I alle fall så sa disse serieskaperne at det de ønsket å sette fingeren på var jo nettopp framveksten av nyfasisme. Sånn at deres budskap helt klart og tydelig. Og så kan man jo spørre seg om gjennomføringen av prosjektet da, gjort på et kunstnerisk vis som virkelig får det helt til, og der synes jeg kanskje de skødder litt. Grann, da. Ja, og jeg synes det ganske greit at vi snakker med en professor fra filmskolen som kommenterer på dette her. TV-skolen faktisk, ja. Det to forskjellige ting, men det det ingen som vet, men det gjør ingenting. Men du, så bra. Kanskje vi egentlig kommet til vei senere I diskusjonen om... Hva som skjer I England, og tv-serier,
Ja, jeg tenker at vi kan sette et punktum der, og så kommer det nok... Vi liker jo å se og analysere tv-serier, så det kommer mer av det. Helt klart. Takk, Monica. Takk for at du lytter til Akk og Ivei Jødepodden. Om du liker denne podcasten, kan du trykke abonner i din foretrukne spiller. Da vil du motta beskjed om når neste episode blir publisert. Dersom du har spørsmål til Akk og Ivei Jødepodden, eller vil bidra med innspill og ideer, send gjerne en mail til post@jodepodden.no. Akk og Ivei Jødepodden støttet av stiftelsen Fritt Ord. Musikken du hører komponert og arrangert av Jens Wendelboe.